Folk forventer ofte at handikappet er beskjedende, men det er før dere blir med på tur. Unnskyld, kan jeg stille en spørsmål? Ja. Jeg vet hva klokka er. Den er 5:00. Selv om du er pen, så trenger du ikke å late som du vet alt dette. Jævla smart, han. Vet du om det jeg kan få meg nå å drikke? Du, unnskyld meg. Ja. Selv om jeg er handicappet, så trenger du ikke å fortelle meg hva jeg skal gjøre, altså. Nei da, men jeg bare hvor du kan drikke. Ja, men ha en fin dag videre. Ja. Jeg lurte på noe. Hei, kan du hjelpe meg med noe? Kan du dra ut fuck you-fingeren min? Dra ut? Fuck you-fingeren min. Dra ut den? Og vite den til deg selv. Jeg har bare 100 kroner. Ja? Men det er vel nok til å forene til gode for meg nå til dags. Vet du, jeg har akkurat flyttet tilbake til Norge, så jeg vet ikke hva ting hos han kommer til å gjøre. Ha en fin dag videre, du. Ja, men du også. Takk. Du som er så fin. Hvorfor gidder du å være familien og ser ut som en kjærlig? Banken er som banken. Kan du gjøre meg en tjeneste? Hvordan? Jeg drar til helvete. Nei, takk for deg.